Med Klikk og Hent kan du gå rett gjennom taxfree-butikken og hente varene du har bestilt på forhånd. Gå inn på taxfree.no, legg varene du vil ha i handlekurven, gå til kassen, velg utleveringssted og tid. Tast inn hentekoden på skjermen ved kassene. Produktene dine blir pakket på forhånd, så alt blir utlevert på sekunder. Og du slipper å betale før du henter varene. Trygt, praktisk og veldig, veldig enkelt. Velkommen hjem!